Hei alle sammen, og velkommen til en 5K-spesialvideo. Det er veldig mange som har ventet på dette her. Til og med jeg har ventet på dette her. Grunnen til at det har tatt så lang tid, det er litt på grunn av at jeg har vært veldig usikker på hva jeg skulle legge ut, eller ikke legge ut, men å lage. Derfor tenkte jeg litt sånn, hvorfor ikke lage en 5K-spesial der jeg går bakover tida på en av mine første videoer på min gamle kanal, som da nå heter Norsk Kommentator. Den heter NSF Sniper før, og det jeg skal vise dere nå, det er altså da jeg filmet Call of Duty 4 på Xbox 360. Det var før jeg visste om Capture Card og alt det der tullet med dalle-dall. Jeg filmer jo med et lite kamera rett på TV-en. Så det her blir egentlig veldig morsomt å se på. Jeg skal ta og snakke i videoen her om hva tankene mine var på denne tida her. Tida som det var altså i 2008. 23. august ble dette her lagt ut. Så vi hopper inn, og så ser vi hvordan det her går. Dette her er altså en trailer for en klan som heter TGM. Det står for The Golden Elite Murder. Det var en klan som vi gjorde veldig bra på 360. Vårt lag var, mener jeg, hvis jeg husker riktig, en av de beste Call of Duty-lagene i Cold 4 av Norge. Vi lå på tredjeplass i Norge, hvis jeg husker riktig. Nå var det rundt tredjeplass eller andreplass. Vi brukte veldig mye tid på dette her. Tanken med denne traileren her aner jeg ikke. Kvaliteten er jo helt på trynet, hvis vi kan si på den måten. Men tanken er jo god, ikke sant? Det er egentlig for å vise at hei, vi er et lag i Call of Duty 4, og vi heter The Good Elite Murder. Vi har jo da Move-kontrollen kom til PlayStation. Dette er Move-kontroller. Spiller et spill som heter Tiger Woods, jeg husker ikke mer. Ser du hvor glad og happy jeg er? Dette er en seriøs reaksjon. Jeg følte meg så stolt den tiden der. At jeg hadde fått meg det en av mine første Move-kontroller til PlayStation 3, tror jeg det her var. Ser du, jeg ble ikke helt fornøyd der. Altså, det som er så morsomt med dette her, det er at jeg konsentrerer meg noe sinnssykt, fordi Jeg skulle drive med her i den kanalen her på en profesjonell måte. Det var planen. Men som du så, videoen var jo ikke det beste da. Her var det hvordan jeg lagde min gamle intro før. Jeg tok bare trailer fra, hva skal vi si, spillet. La oss egentlig bare hoppe igjennom dette her. Vi spiller jo med en guild her da. Her driver vi med Warquest. Dette er en av mine bedre, hva skal vi si, bedre gameplay. Musikken er alt for høy i forhold til folk som snakker i bakgrunnen. Her har jeg endelig funnet ut at, hei, jeg kan bruke DX Story til å ta opp. Ellers så var det Flaps, jeg er litt usikker. Men som du ser, så driver vi og tar en World Boss. Jeg spilte som en Jedi Knight Counselor, tror jeg det heter dette her karakteren der. Dere skjønner poenget med den videoen, ikke sant? Så det er jo igjen litt bedre. Jeg snakket jo aldri i dette her gameplay her. Jeg har en liten lidenskap innenfor film, ikke sant? Og alle vet jo det at jeg liker film og kamera og dutt og datt og softgunner og gud, du vet. Derfor tenkte jeg, ja ok, jeg kjøper meg et kamera fra Teknikkmagasinet jeg da. Og det kameraet er for det første skikkelig dårlig. Det hakker, lyden er dårlig, og alt er dårlig. Men tanken ved denne The Golden Elite Murder Real Life trailer var en god idé. For jeg hadde kjøpt og brukte lang tid å skaffe ordentlige kostymer til SWAT-kostymen. Jeg kjøpte meg en Scar H, og brukte ganske mye penger for å lage den videoen der. Så slik ble resultatet. Igjen, som du ser, dette her er jo skikkelig, skikkelig, skikkelig dårlig kvalitet. Det var da før HD, ordentlig HD kom inn. Vi har jo HD etter hvert, tror jeg, fra et annet kamera. Men som du ser, så er kostymen på plass i hvert fall. Og her prøvde jeg meg på motion tracking med hologram, noe som ikke funket helt som det skulle.
Det er veldig simpel greier og skikkelig dårlig kvalitet, vi skal si på den måten. Men man skal ha for at rett og slett at jeg har kostyme på plass, vi har softgunner på plass, vi har tanken da. Bortsett fra det står ikke SWAT på ryggen, det står police da. Jeg husker jo at jeg brukte ganske lang tid på dette her. Jeg brukte ganske lang tid på å filme det her da. Og sånn er det. Vi kommer til del der jeg faktisk bruker litt motion track da. Det som er kult med det våpenet her, det er jo at det er blowback. Det er gassdrevet SCAR, softgun. Jeg husker at softgun kostet meg 20.500, så en ganske dyr softgun. Jeg har dessverre ikke den lenger nå, på grunn av at jeg solgte den. Skal vi se her om vi... Der ser du, her har vi litt blodsprut. Skikkelig dårlig blodsprut. Blowbacken og rekyl er på plass. Og fløren er jo på plass. Ikke at det er den beste effekten her. Vi har jo veldig mye... Vi har veldig mye rart da. Vi drev jo med green screen. Skikkelig dårlig, dårlig green screen. Vi skal jo ta og se på green screen da. Slik ser det ut. Her er meg for lenge, lenge siden. Sånn så jeg ut. Her var det green screen og skikkelig dårlig lys. Du ser jo det på hovedet at lyset og alt var helt for trynet dårlig. Men! Jeg skal ha for det at jeg i hvert fall tør å vise meg at jeg står i superrundtøy og... med en skikkelig dårlig video da. Men det funker jo. Det var den tiden at ikke jeg visste hvordan ting fungerte da. Her brukte jeg Final Cut Pro, ja da. Og før jeg visste om Premiere da. Jeg har jo vært innom litt paintball. Spilt på elite, ikke elitelag, men før elitelaget. Jeg gjorde ganske bra der. Jeg stoppet jo så klart på å spille paintball. Dette her var for 7 år siden. Så la oss gå inn og se her. Jeg er jo altså han med grønn hette, hvis du ser her, det er meg. Den lille grønne der med rød drakt, det er jo meg. Red Dragon kalte jeg laget mitt. Ikke spør meg hvorfor, men dette her var altså en treningøkt. Der vi var på innebane, like ved Vårenga, for å trene. Så ser du hvordan vi spilte da. Paintball er ganske morsomt. Jeg har opplevd veldig mye, synes jeg. Jeg husker ikke helt hva markøren het, men det er en elektrisk markør. Jeg skyter 100 baller på et par sekunder hvis du er kjapp på avtrekkeren. Så det gikk ganske fort. Vi har vært innenfor en flysimulator. Det er i 2507 dager siden. Jeg er flygeek fortsatt. Jeg har alltid drevet med kamera, som du vet. Altid hatt en lidenskap inne i kamera, som jeg sa. Vi har et klipp fra mitt gamle kamera, hvis jeg finner den. Tror vi kan ta og bare sette på cam der. Det er et Canon-kamera, faktisk. Jeg gikk på kassett, var ganske bra på den tida. Og det er veldig dårlig nå, som du ser, men... Jeg har alltid hatt noe med kamera å gjøre. Jeg har alltid likt redigering, video og den duren. Så det har vært igjennom meg i mange år her da. Det her var da gangen jeg bodde på Bislett, faktisk. Det var ikke så veldig lang video der, tydeligvis. Veldig kort video. Ok. Dette her var for mange, mange år siden det jeg viste i sted. Nå har vi kommet mer i nåtid. I 2015, tror jeg det var. Så er det 2016. Så det første jeg la ut i 2015 var i After Effects. Jeg hadde lyst til å drive med litt effekter på kanalen. Så jeg laget noen slik igjen. Veldig kort video. Funker helt ok. Helt ok. Så har vi jo drevet litt med video da. Det var før jeg følte at dette kanalen skulle bli noe. Jeg lastet opp veldig sjelden her. Her prøvde jeg å være litt mer nøyaktig, for her hadde jeg fått meg nytt kamera, en Sony AX1. Så da måtte jeg ta og teste ut det, ikke sant? Så her drev jeg med litt filming av Oslo generelt. Ikke nok med det, så har jeg jo drevet litt med jobbing med kamera. Så nå skal vi ta og filme en, eller vise en kjapp ut av en, et jobb jeg hadde. Det var go-kart. Så la oss se på den.
Litt mer gjennomført, som du ser. Skal du ta og se på en cosplay da, som jeg lagde i 2015. Eller filma da, jeg filma jo en cosplay, eller på en måte cosplay da. Det var Ivar jo. Emi Nova. Det her, jeg synes det her var ganske grei nok video. Fargen er ikke helt på plass. Men det var en ganske bra video. Jeg likte ikke helt hvordan dybden var i dette kameraet. Derfor kjøpte jeg meg en nytt kamera. Blackmagic Ursa 4K er den heter. Og det kommer jo her. Her har vi jo kamera. Vi har Flippespill som jeg filmet med Ursa Minin. Sånn ser den ut. Og det er nå ting begynner å komme seg. Her så drev jeg faktisk bare å filme for å filme for å ha det gøy med meg selv ved å bare legge ut videoer. Ikke noen store planer ved å vokse på YouTube. Her tror jeg hadde under 50 subscriber, kanskje 60 subscriber. Jeg husker ikke hvor mye jeg hadde på den tiden her. Det er det var å filme forresten med House of Nerds. Så kan vi se min, en av mine første vlogging. Da begynte å skje noe her på kanalen min da, og da ting begynte å komme opp. Jeg, først var jeg jo kjent for å være kameramann til Truls, fordi alle vet jo hvem Truls er, ikke sant? Hvem er som ikke vet hvem Truls er? Etterhvert sånn at jeg begynte med vlogging, fordi dere ønsket at jeg skulle begynne med vlogging, så tenkte jeg sånn, ja, hvorfor ikke begynne med vlogging? Og da tenkte jeg sånn, ja, ja. Derfor gikk jeg ut og tok min første vlogg da. La meg finne min første vlogg. Så sjekke om... Så kan du få se hvordan kvaliteten har blitt. Dette her... Jeg hadde en vlogg, men den ble slettet dessverre. Men her er min andre vlogg da, som kom ut på kanalen. Dette her... Da hadde jeg en Canon 60D. Damn, dette her er flaut, liksom. Du hører jo det, lyden er dårlig, redigeringen er rar, eller redigeringen, du ser fargen er feil, alt er, uff. Men, det var litt sånn, jeg hadde litt sånn kul overgang, altså jeg hadde overgang, jeg husker ikke. Da ser du, der viste jeg litt sånn, ut på tur med soya og sånn. Så dette her var min første vlogg. Det var 1. juni. Skal vi ta og gå litt lenger opp i lista her da, så kan du se min, kan du se hvordan vloggene utvikler seg. Skal vi se, her har jeg min første Q&A forresten. Sånn. Hallo alle sammen, og velkommen. Se på fargen, jeg er helt lilla. Jeg føler at jeg har blitt gammel jeg siden jeg har sett på det her. Jeg sluttet litt å nevne navn, fordi at jeg har dysleksi, som gjør at det er vanskelig for meg å uttale de verste vanskelige ord, ikke sant? Skal vi se, vi finner aller første Pokémon-videoene mine. Her har vi første Pokémon-videoen jeg la ut. Her var jeg med Lloyd. Hvilke level var vi her da? Oi, oi, oi. Var det en siffra tall? Han er ganske... Oi, oi, oi. Må du se opp da. Her har vi en av Drogs i hele kommet på med 14. Ha! Det var litt morsomt å se på det der. Det er min første Pokémon-video jeg la ut. Det har jo økt noe sinnssykt etter Pokémon-videoen min. Skal vi se... Vi har andre Pokémon-videoer jeg la ut. Det var fin da. Dæven! Hallo alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon-video. Her har jeg begynt å forstå litt. Oi, farger er viktig. Ok, hva skjedde med det der liksom? Så jeg filmet jo mine Pokémon-videoer sånn her først da. Jeg prøvde egentlig å filme via at dere ser hva jeg ser og kamera, men sånn så i hvert fall 60D min ut først. Men det funket ikke som det skulle, men jeg la det ut, tror jeg. Jeg bare la det ut. La oss gå oppover. La oss hoppe veldig hopp i tiden. Ja, vi har en vlogg her forresten. Her er også 60D.
Her tester jeg ut en Phantom 4 som en kompis av meg hadde skaffet seg. Jeg skulle lære meg å bare bli, eller lære å lære, jeg skulle bli vant med det her for å lære opp en annen dude. Det er fortsatt veldig flaut å se på gamle vlogger. Jeg føler at overgangen her er mye finere enn jeg har nå. Fordi jeg tør mer å, altså jeg turte mer å bare stoppe opp og gjøre sånn det der. Det er veldig mange folk ute i parkene, så vi får heller dra hjem. Det var på sommeren her, tydeligvis. Så det her er jeg savner med gamle vlogger jeg skulle ha hatt noe sånt. Se. Ja, da har vi kommet tilbake en tid. Så mye bedre, men jeg tør ikke nå, for det er så veldig mange som glaner. Jeg blir sånn veldig mye satt ut. Veldig satt ut. Ok, la oss hoppe til veldig mye, veldig hopp til at jeg får 80D'en. Skal vi få se på hvordan vloggene ble da med en 80D. Her har det begynt å skje noe. Her har jeg begynt å få litt visninger. Og kanalen min har blitt en del mye større. Fortsatt igjen, her filmer jeg jo rett til på mobiltelefonen, sånn du ser. Men kvaliteten er noe helt annet, sånn du ser. Da har du sett det, da er vi over til nåtid. Og nåtiden så ser jo Pokémon Go ut. Pokémon Go ser slik ut nå. Mye forandring som har skjedd. Fra 2008 fram til 2016. Og det er overskyet, det har regnet veldig mye. Her er jeg mye mer selvsikker, som du merker. Jeg tør mer å se inn i kamera. Jeg ser jo så klart ikke helt inn i kamera hele tiden, men jeg tør å se mer inn i kamera. Jeg tør å vise meg mer at jeg vlogger. Jeg tør mer å jeg bryr meg mindre om folk som egentlig stirrer, for det er veldig mange som stirrer når man tar og vlogger, hvis jeg skal si på den måten. Her har jeg begynt med da Skimcatcher. Her hadde jeg framen, som du så. Da er 5K spesialvideoen over. Jeg håper på dere likte videoen her, fordi jeg har sett litt på video fra min gamle kanal, som var laget i 2008, hvis jeg husker riktig. Og så har jeg bladd litt nedover, og så har jeg hoppet i tiden fram til 2015 og til 2016. Så dette her var min fremgang på YouTube, hvordan jeg hadde videoene mine til hvordan kvaliteten ser ut nå. Det er en stor forandring, og jeg vil bare si tusen takk til alle dere som har støttet meg og gitt gode feedback. Tusen takk til dere som har abonnert på meg og hjelper meg på YouTube, for uten dere så hadde jeg ikke vært der jeg er nå. Jeg håper dere likte videoen, ta og like videoen, eller hashtag Thomas her pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noen du lurer på, og har du ikke abonnert så er det bare å gjøre det, fordi du kan bli en del av Linseluser. Og vi snakkes, ha det bra!